Nå skal jeg vise deg hvordan du kan få teksten til å flyte rundt et bilde. Det kalles for tekstbrytning. Det jeg må gjøre da, det er at jeg må klikke eller dobbeltklikke på bildet. Når jeg dobbeltklikker på bildet, så får jeg fram en ny verktøylinje som heter bildeverktøy format oppe på toppen her. Her finnes det en del sånne fine funksjoner til å lage litt rammer og sånt rundt bildene. Men det er ikke det vi skal se på i denne omgang. Vi skal bevege oss lengre bort til høyre, og der har vi noe som heter bryt tekst. Så hvis jeg klikker på bryt tekst, så kan jeg velge hvordan teksten skal legge seg i forhold til bildet. Og etter hvert som jeg drar nedover, så ser du en forhåndsvisning av de forskjellige. Ettertekst, foran tekst, og jeg velger i dette tilfellet her, så velger jeg tett. På denne måten. Da er det sånn at da legger teksten seg til venstre. Hvis jeg kopierer dette bildet en gang til, så kan jeg gjøre tilsvarende litt lengre nede her. Kan jeg gjøre sånn at jeg legger den bort til venstre. Gjør den litt mindre. Så kopierer jeg den igjen. Ctrl V. Nå skal vi gå enda litt lengre ned i teksten. Så skal vi se at det går faktisk an å sette den midt i teksten også. Men det blir litt dumt. For da begynner man å lese setningen borte til venstre, og så fortsetter den borte til høyre. For det blir altså ikke spalter av tekst på hver side av bildet, men man fortsetter å jobbe gjennom. Teksten går gjennom hele linja. Og det er ikke veldig brukervennlig at det står da et bilde midt inni. Så jeg foreslår, trekk det heller vanligvis ut til kanten. Man kan også gjøre sånn at man går inn på format tekst igjen, og så velger man for eksempel at man skal gjøre det litt mer gjennomsiktig, dette bildet. Hvis jeg for eksempel gjør noe sånt nå. Og så velger jeg at det skal ligge etter teksten. Etter tekst, sånn. Og da blir teksten stående over, men det er viktig at man tenker på lesbarhet når man gjør en sånn ting som dette her. Da kan det også være litt vanskelig å komme tilbake og få gjort noe med bildet. Da må man trykke et sted der det ikke står noe skrift. Og hvis det står skrift overalt, så må man lage et opprom slik at man får fram teksten. Det var tekstbrytning i forhold til bildet i Word 2010.